Yes, vi sitter her nå med Espen. Hei sann. Hallo. Hva synes du om FA-cupen? Jo, jeg synes det var et kjempevellykka arrangement. Det var så ut som det var gøy for både jenter og gutter, og både eldre og ungdom. Både eldre og ungdom. Hadde mindre, nesten mindre barn med også, ned til 12-årsalder, vil jeg si. Ja. Følte du at laget deres var godt forberedt til cupen da? Laget vårt kunne vært veldig mye mer forberedt, men som sagt, vi begynte nå i øst. Så, men vi har ikke hatt så mye tid, men vi kunne gjerne vært mer forberedt. Ja. Kommer du ut og satse seriøst på fotballen når du er ferdig på skolen her? Jeg kommer vel ikke til å gjøre det. Hvorfor ikke? Nei, jeg er for gammel til å gjøre det, vil man si. Og ja, vi sitter her nå med Vidar. Hyggelig. Hei, sånn. Hei. Hva synes du om skoleåret så langt? Skoleåret har vært ganske bra så langt. Det er mange hyggelige personer, kjempeflotte stipendiater, kjempeflink. Og det er god mat, god stemning. Det er bra. Det er bra. Hyggelig å høre. Hyggelig å høre. Hvilke forventninger har du til resten av skoleåret? Forventningene er høy. Det blir fine turer, vet du. Det blir mer hyggelige opplevelser. Det blir mange gode minner. Venner for livet. Venner for livet. Det er bra. Er du glad da for at du søkte deg inn på Gjelløy Folkeskole? Selvfølgelig er det. Det her ser jo bare bra til. Det går rett frem til. Det går rett opp. Så bra. Line, heisann. Hei. Hva liker du best med skolen? Folkene og miljøet. Hva synes du om stipendiatene som går på skolen her? Jo, de er veldig greie da. Hvorfor søkte du deg inn på skolen her da? Det var ganske tilfeldig. Det var linja mest som trakk meg hit. Var du fornøyd med at du kom inn her da? Jeg veldig fornøyd nå. Det bra. Takk skal du ha.
Veldig flinke, så stor applaus til musikklinja. Hvor sendes den konserten? Hva sa du? Hvor konserten? Gymsalen klokka 7? Onsdag. Ok, kom. Takk til deg, Magnus. Nå kommer det til å få to intervjuer pluss en bildeserie fra helgens FA Cup. Det jo det starter med Vidar. Ja, du sitter her nå med Vidar. Hyggelig. Hei, sånn. Hei. Hva synes du om skoleåret så langt? Skoleåret har vært ganske bra så langt. Det mange hyggelige personer, kjempeflotte stipendiater, kjempeflink. Og det god mat, god stemning. Det bra. Det bra. Hyggelig å høre, hyggelig å høre. Hvilke forventninger har du til resten av skoleåret? Forventningene høy. Det blir fine turer, vet du. Det blir mer hyggelige opplevelser. Det blir mange gode minner. Venner for livet. Det bra. Du glad da, for at du søkte deg inn på Gjelløy Folkeskole? Selvfølgelig det. Dette ser jo bare bra til. Det går rett frem til. Går rett opp. Så bra. Line, hei sånn. Hei. Hva liker du best med skolen? Folkene og miljø. Hva synes du om stipendiatene som går på skolen her? Ja, de veldig greie, da. Hvorfor søkte du deg inn på skolen her da? Det var ganske tilfeldig. Det var linja mest som trakk meg hit. Var du fornøyd med at du kom inn her da? Jeg veldig fornøyd nå. Det bra. Takk skal du ha. En applaus for Silje! Silje skal da framføre fire sanger. Aldri si aldri. Savn, part 2. Fri nå, og ses igjen. När jag går upp på sak, står på ett supertopp med tyst och underdrag. Tänker på betingarna som håller mig igen. Många strömmer länken, men saken är den. Ja, jag vann många svar, skrivit med vagn som jag vandrar. Många tunga skrivit med kunden 16 års ålder. Jag är stark som barn, ingenting att se på den. Men tårarna kan boka upp, tårar sig på minnena. På ett möte, skriken och gruning. Till kvällen med basset, depping och skriving, rimning. Det är då jag lever av. Pöckar går bra, skolan har det bra. Jag ser gå på vagn som jag må gå. Och all den dritten som jag möter på klämmer jag samman och plockar på. Aldrig si aldrig, det regner för alltid. Deppen i långtid kan föra till en framtid. Så pris ditt liv och lev ut. Allt från start till slut. Åh, aldrig si aldrig, det regner för alltid. Tid driver att det vann, blir det ting blir vanskelig. Så pris ditt liv och lev ut. Allt från start till slut. För det är sista chans till att göra något förnuftigt. Är inte ubrukligt, bara mindre nyttigt. Du kan se meg som unormalt gal, normal, lykkelig og bra. Jeg var ikke sorgelig glede, jeg levende død. Så de støvd at jeg ler av meg selv. Depressive tider, så knekker meg ned. Tider du kan finne meg i mørket et sted. Fristelser og valg, faen til mas. Så mye dritt, vanskelig å tro at jeg har klart meg hit som jeg i dag. Men det jævlig takk, så takler jeg det bra. Var på reisen, men nå jeg tilbake. Tar med meg det siste åndedraget. Så deretter kommer jeg hjem. Setter meg ned og prøver igjen. Aldri si aldri, ikke regner for alltid. Dritting i lang tid kan få det til min fremtid. Så trist ditt liv og lede ut. Alt fra start til slutt. Åh, aldri si aldri, ikke regner for alltid. Tid driver at det vann, blir det til min vanskelig. Så trist ditt liv og lede ut. Alt fra start til slutt. Thank you.
industry ready production. PSBeats.com. Make your purchase now. På rummet ligger bilder av en gammel kärlighet. Ett förhåll som var byggd upp. Troskap och ärlighet. Filmer jag svär det bygger mig upp till oärlighet. Om att jag har glömt det hela. Ingenting att tänka på. Men tänker nu är mer än på allt som vi gjorde. Som skatter vi en hel historia. Jag bär igenom sidorna kapitlen och blir urkänt. Och vär så rart och tänker på att du är en vän. Allt som vi gjorde och allt som vi sa. Hela framtiden vi tegnet upp och blanka ark. Vi skatter fantasier med dem var och svär det. Ingen andra uansett vad vi gjorde. Gjorde vi detsamma. Vi står alene nå. Chansen är brutt och hjärtat vill tillbaka dit. Men trakten är ut. Och jag har förstått att fortid är fortid. Men hur vill jag vara där i mitt hjärta. Minnar på tider som du aldrig får igen. Han håller ut dig och jag förhåller mig slem. Detta är fel, ingenting är riktigt nå. Smid dig, bara gå, bara gå nå. Det blir en grupp som är försvant, förtappt och det är sant. Allt savnar sig mörkt. Vi vet att jag sliter med att ge slut på det vi hade. Sen om det enaste jag klarar där och kan. Jag har sen mött mig på det här. Ni klarar inte språnga. Jag prövde det och kväll och jag ramlar. Men ni som har på fejl jag har tagit. Burde dratt, inte lagt mig med som en hattig knatt. Men hoppar att du har det fint. För detta på sista kväll. Vår besvävde tankegången. Ja väl, ha det bra. Du vet att jag är glad i dig. Men då må jag dra. Hoppar att du lyckas på den vägen som du går. Hoppar att jag aldrig ser dig om någon år. För den här situationen har lagit till min sorg. Du vet att jag är glad i dig. Men då må jag gå. Mimrar på tider som vi aldrig får igen. Han håller runt dig och jag följer mig slem. Detta är fel, ingenting är riktigt nå. Snur dig, bara gå, bara gå nå. Afrokeys.com. Jag har lärt och jag har grått. Jag har smilt och missförstått. Jag har gjort en massa fejl. Jag har fargat på något grått. Jag har stuckat på min ville. Jag har stuckat på min ville. Jag har skrivit på dagar som är enkla. Icke ville. Jag har lärt och jag har tappt. Missa ting som jag har rått. Jag har gått fram och dratt. Några fejl och fick knapp. Jag har sårat och angrat. Bett på mina knär. Jag har tillit och blivit godtag som den jag är. Jag har fejlat. Jag har vunnit. Sett i närmaste försvinner. Rullar runt på tankar om att livet är ett under. Att de som är borta ser man överallt. Och de du inte trodde, de var där när det smalt. Har alltid blivit fortalt att man kan det man vill. Så länge man är fast bestämd på att få det till. Jag har väl kanske inte kommit mig helt dit. Satt man fast på vägen mellan skit för dryck. Jag är inte där som jag var för. Svar och spörsmål om du spär. Så jag sätter mig ner, täller det trä. Puster in och snackar ut och vet hela världen. Så ge mig lite fri nå, ge mig lite fri nå, ge mig lite fri nå. Jag tränger lite fri nå, tränger lite fri nå, tränger lite fri nå. Okej, okay. Tack för det. Ta en extra applaus för Pernilla. Okej, okay, jag ska ta den sista låten i dag. Och jag ville säga lite om den, för kanske folk förstår lite mer. Och det är viktigt för mig att folk vet det, för jag tar den. Låten handlar om mora mi, som hon döde nu i mars. Och det är många som tränger psykolog och sånt för att komma sig över ting. Och musik, det är min terapi. Så därför tar jag den idag. Och jag är väldigt glad för att det är det jag kan dela med.
ikke kunne skje. Det var den dagen du forsvant, men fremdeles lå på samme sted. Det var den verste dagen I mitt liv. Det var den dagen som forandret hele livet mitt. Jeg vrir meg I sorg mens jeg griner og klager på. Det har ikke gått opp for meg. Hvorfor ikke hun her nå? Forbannet tung I skritt, et ben bak og det andre foran. Vi forsvant før klokka 12 på morgenen. Husker jeg satt og så på deg, jeg håper på et blikk tilbake. Holdt deg I hånda, men jeg klart ikke slippe taket. Så håper på at du kan høre denne sangen nå. Og høre på alle de som går og synger på den. Det sant, mamma, det så mange som sørger. Jeg vet jeg griner for mye, men du vet jeg prøver. For jeg vet at du ikke hadde ville det. Så jeg ser opp og snakker til deg, og jeg vet du smiler ned. Du var alltid den som kunne stille opp Når en liten håpløs unge som meg hadde gjort noe dumt Men nå det på tide at den ungen her vokser opp Og gjør alt I min makt for å gjøre deg stolt Jeg skal leve for deg, jeg skal gjøre alt så bra Jeg skal ta til meg alt det kloke som du sa Jeg skal love å passe på de minste Og synge denne for deg når du ligger I din syster Du lærte mann til livelse, vi livet til å lære av lidelse Se på livets gode, setter pris på det, tenner lyset ditt hver kveld Og når jeg ser på det, ser jeg refleksjonen av meg selv Og setter ord på det, føler at du følger med og passer på Og den følelsen den som drar meg opp Så aldri la den følelsen fly av sted Jeg ber, kjære mamma, hvil I fred Da gir vi en ekstra applaus på Silje. Og da vil jeg først og fremst beklage til seerne der hjemme, som har måttet tåle en del teknisk rot. Men det her den første livesendingen vår, så håper dere... I slutter å se på det her. Vi ønsker dere å ha dere her så lenge som mulig. Men nok om det. Førstkommende lørdag, 21. september, da skal det være elevkveld her på skolen. Sendes klokka 7 fra gymsalen. Håper jeg alle kan komme innom. Eller se den på nettet. Og da vil jeg takke alle som har sett på igjen. Ha det bra.